Riktig god morgen. Ja. Vi skal snakke om fedme, som dessverre et stadig økende problem I Norge. Flere og flere blir definert som overvektige, og her sitter en som definitivt ikke det lenger. Elisabeth Arendt-Hole, velkommen til deg. Takk skal du ha. Og velkommen til deg, Fedon Lindberg, en kjær gammel venn av God morgen, Norge. Men I dag det du som hovedpersonen, Elisabeth. Hvor mye veide du på det meste? 180 kilo. 180 kilo. Hvor høy du? 1,72. Men hvordan, var du, hvordan hadde du klart å bli så tung? Nei, altså, det startet jo egentlig I ungdomstiden med at jeg ble veldig hoven I kroppen. Jeg har brukt veldig mye kortisonmedisiner siden jeg var litt av pige. Mye eksem. Ble jo lagt inn på det vi kallte for vannkur den gangen, altså 3 uker på bare vann på sykehuset. Så det stoppet jo med det, og jeg syklet mye, og synes jeg holdt det der godt ved like. Tenkte det var trening som skulle til. Men så ble jeg utsatt for en bilulykke I 88, og ble sittende helt I ro. Og da startet marerittet, hvis jeg kan få kalle det. Mm. Knuste skiver I nakke og lammelser på høyre side, og en viplærskade som satt meg helt ut. Og da begynte vekta også å stige. Mm. Hadde ikke noe mye kortisonmedisiner da, men jeg fikk veldig mye morfin, Paralgin Forte, veldig mye medisiner. Så klart at du sterke smerter gjør også at du trøster deg, og du begynte å spise ting som du ikke har spist før, blant annet. Mm. Og det var ikke noen store mengder, men det I ettertid viser på seg at det jeg spiste var jo veldig feil. Du, vi har et bilde, Elisabeth. Ja, så endte du da til slutt altså, ja, på dine 180 kilo. Ja, så det tok jo 22 år, og så endte jeg opp, ja. Da var du 22 år? Nei, på det bildet som vi så sist nå, så var det på 40-årsdagen min, faktisk. Ja, og det 7 år siden. 180 kilo. Ja. Ja, du har jo Arkimedes lov, selvfølgelig, når du står i vannet, så det jo litt oppdrift, men likevel... Det voldsomt. Jeg sto støtt I vannet der. Jeg tror ikke det var noe mye oppdrift. Men du fikk tilbud om og vurderte fedmeoperasjon. Ja. Det kvalifiserte du for. Ja. Men du takket nei. Hvorfor det? Nei, fordi at jeg kjenner kroppen min så godt selv at jeg hadde en veldig sterk magefølelse at det var ikke det som var løsningen. For jeg har aldri vært en overspiser. Har aldri suttet og bare spist og spist og spist og spist. Hadde vært så... enkelt, så hadde jeg gjort noe med det. Så jeg var på søken etter andre muligheter og andre form for hjelp. Det måtte finnes annen form å gjøre det der på enn å skjære ut tarmen av synmagen. Men var det tøft for deg? Var det vanskelig å ta den kontakten du havnet da? Altså, du tok en kontakt med Fedon Lindberg på et tidspunkt. Det var veldig vanskelig. Jeg har jo forsøkt det meste, synes jeg selv. Prøvd alt mulig og fra sultekura til andre matsorter, men det var bare korte perioder, og så var det på'n igjen. Og til slutt så går du inn I en fase hvor du egentlig resignerer, og du får nedlag etter nedlag, og du søker legehjelp, du søker sykehus, alt mulig, og du får beskjed om å slutte å spise potetgull og drikke cola og gå og trim. Mm. Det ikke så lett å trimme en kropp som veier 180 kilo. Det tvert imot. Det veldig, veldig vanskelig. Det faktisk farlig. Og farlig. Ja, knær begynte jo å få det, og det jeg ikke visste I gangen var jo at jeg hadde jo også en medfødt hoftefeil som ble oppdaget I ettertid, så I dag har jeg jo proteser I begge ben. Ok. Og det ble jo satt inn for 3 år siden. Men altså, Fedon, ja. Du tok kontakt med Fedon. Ja, og det tok... Ja, jeg søkte på nettet, og hadde hørt veldig mye positivt om Fedon, og jeg var så redd for å ringe, for jeg var så redd for nye nedlag. Ja, klart. Ja. Men hva var det du kom tilbød av Fedon som gjorde at det ikke ble et nytt nedlag for Elisabeth? Altså det helt vesentlige ikke bare metoden vi brukte, men selve oppfølgingen vil jeg si, og det viser jo også... Og masse forskning at selv om du følger precis samme metode med og uten hjelp så det du oppnår noe helt annet. Så her var det denne oppfølgingen over tid, både av lege og en ernæringsfysiolog hos oss, men vi valgte en metode som eurodiett. Eurodiett, og det for de som har betydelig overvekt, og det trenger ikke være så mye som Elisabeth, men de som har kroppsmasseindeks eller BMI over 30.
eller eventuelt hvis de har tilleggssykdom som diabetes eller høyt blodtrykk og sånt, det kan være over 27. Og da det er en metode som er medisinsk. Man må gå til lege først og få en attest som sier at det er indikasjon, og at det ikke er kontraindikasjon, og det vet jo så legen, altså legen har blitt opplært til å vite hvilke er kontraindikasjonene. Ta noen blodprøver først, og så klarerer legen pasienten. Og da kan de først begynne med det, og det er en veldig trygg og veldig effektiv metode. Cirka at i løpet av de første 3 måneder så har menn en gjennomsnittlig vektreduksjon på cirka 10 kilo per måned, og kvinner har mellom rundt 7 kilo. Men hva er det man spiser? Ja, altså denne metoden er delt i forskjellige faser, og i den første fasen så erstatter man alle måltider med rodiettmåltider, som er slik at de har tilstrekkelig med protein, vitaminer, mineraler og fiber, og så er de veldig lav på både karbohydrat og fett. På denne måten så tvinges kroppen til å forbrenne maksimalt med lagret fett, og har denne vektreduksjonen, og gjøres på en veldig trygg måte. Det er det vesentlige, det er helt essensielt. Det er faktisk, jeg vil påstå, ikke påstå, det er mye tryggere enn det som skjer etter en fedmeoperasjon, faktisk. Og det er jo det eneste reelle alternativet når man har veldig stor overvekt, altså fedme. Og dette er altså da måltider som denne første fasen, som er en måned. En måned er den første fasen, ja. Disse måltidene kommer da hjem til deg. Ja, du betaler ca. 20 kroner per måltid. Ja, litt underkant av det. Så da får du levert hjemme, og så spiser du det. Du har 5 måltider, og så har du i tillegg så har du da grønnsaker som du må spise så mye som mulig. Stort grønnsaksinntak ved siden av det. Og så etter hvert så introduserer man vanlige måltider inn i denne dieten. Nettopp. I fase 2 så kommer det et måltid som man har kjøtt, kylling eller fisk, skalldyr eller egg og sånt, og grønnsaker. Og så begynner man i fase 3 å bygge opp et nytt kosthold, og ender opp da med et ganske allsidig variert kosthold, dog med mindre karbohydrat enn man hadde i utgangspunktet. Ja. Fedon, du skal etterpå være med på nettprat her på kanalen på God Morgen Norge, og det er bare å gå inn og legge inn spørsmål, folkens, på tv2.no/gmn. Spørsmål til Fedon. Ja. Men Elisabeth, da du begynte på denne kuren, jeg tror overhovedet ikke at det var noe behagelig eller noe morsomt. Jo, vet du, da jeg traff en Fedon, så fikk du håp? Så, ja, vet du, han ga meg et sånt håp, og han redda faktisk livet mitt. Såpass? Ja. Fordi at jeg eksisterte bare, jeg levde ikke. Og jeg hadde innstilt på det at jeg hadde kort tid igjen, fordi at det kjente jeg på kroppen. Og det menneske Fedon som forsto, og som var nysgjerrig på hva er det som er galt, det jeg fikk sånn respekt, og jeg sa at jeg skal ikke stå på viljen, Fedon. Og det tror jeg har holdt. Og han forsto meg, og jeg begynte på det, og han sa det vil bli tøft. Ja, men så sa jeg, det blir tøft, jeg har det tøft. Og jeg skulle minst ned 90 kilo. Og da kom jeg hjem og stod på kjøkkenbenken og kikket ut, og så tenkte jeg, ja, Elisabeth, det var ikke 9, det var 90. Så da var det bare å, ja, du fikk rett hjelp, og det her skulle jeg greie. For jeg var ut etter rett hjelp. Men du må ha nesten gått ned mens man, håper å si, så på deg, fordi at du gikk jo ned nesten, ja, i hvert fall en 8 kilo i måneden. Ja, cirka 8 kilo i måneden, jevnt og trutt, og det var så artig. Det var så godt. Og kjenne at kroppen begynte å fungere, og samtidig så hadde jeg en fede og den tryggheten i bakgrunnen, at jeg kunne ringe, jeg kunne sende mail, og han støttet meg, og den oppfølgingen. Men dyrt med nye klær, da. Ja. Måtte bytte ut litt. Ja, det er gammel bok sammen. Hvis du får syne om å lage 2. Nei, jeg kjøper nytt. Ja. Så til slutt, Elisabeth, da du på en måte ga deg, eller slanke, eller denne dieten var over, det var i 2005-2006, så veide du 78? Ja, 78, mellom 78 og 80 kilo. Og så kom angsten. Å nei, det her kom ikke til å være voldsom redsel for at det her var bare noe forbigående. For du trodde ikke på det. Og hodet, det tar mye lengre tid, for det følger ikke med på lasset. Det tar tid. Og måtte skynde meg, og mamma sa jo at du må jo ha lodd på benene, for du er jo opp fra bakken.
og kjøpt klær og var med venninna og jeg har jo savnet det der, det sosiale. Jeg er jo veldig glad i mennesker, men jeg var jo fange i min egen kropp. Og så kollapset hoften, så ble jeg sittende i rullestol. Og så gikk jeg opp 27 kilo. Akkurat, så du har hatt dine tilbakeslag, ja. Ja, jeg ble sittende i ro igjen, og der er vi tilbake hvor viktig det er med fysisk aktivitet, i tillegg til at du har den riktige ernæringen. Mm. Den balansen der er uhyre viktig. Og så kom redsel. Ja, jeg fikk det i hvert fall opplevd det, og hvordan det var å være, føle seg frisk. Men etter jeg fikk hoften og fikk ny giv, så tenkte jeg, nå var det på plass, nå var det bare å komme i gang og trene og være positiv. Og for det å være positiv og ha galgenhumor og selvironi, det er en veldig viktig vitamininnsprøyting i hverdagen. Men uten Fedon, så hadde ikke du klart å holde motivasjonen oppe? Nei, jeg vil påstå det, Fedon, at nøkkelen min, han sitter her. Og jeg har hatt så mye nøkler og så mye låser liggende omkring som ikke har passet i hverandre. Nå gjør de det. Mm. Og hovednøkkelen er altså, Fedon. Det har jeg veldig lyst til å si, for han er en veldig god støttespiller i hverdagen min. Mm. For Fedon, det som jo er det spesielle her, er at hun faktisk da ikke er blitt svær og tung igjen. Nei. For det skjer med veldig mange. Og det, en god del av det som Elisabeth forklarte i dag, det er veldig vanlige og typiske sånne mentale mekanismer, som for eksempel når man, denne angsten nå begynner å gå opp igjen, det blir sånn selvoppfyllende profeti, hvor redselen at det skal skje, så føler det at det skjer, faktisk. Man er ikke vant til å også være i en normal, vektig kropp. Og så er det kjempeviktig å begynne å forandre andre til ting rundt i livet, sånn at man får faktisk et helt nytt liv, bare ikke en ny vekt. Mm. Ja, det blir total omveltning, både psykisk og fysisk. Og den måten du blir behandlet på av utenforstående, fra å være veldig stor til å bli normal, ja, den er så skremmende at du får på en måte sjokk. Du må lære deg å leve på nytt. Du må forholde deg til ting på nytt på en annen måte. Og første gang jeg kom inn i et prøverom etterpå, for jeg, ja, vær så god, skal du ha hjelp? Nei, jeg bare sitter og løver meg på pust og får plass, ikke sant? Altså, det er så mye. Mm. Det er ting som er vanlige for andre, er faktisk en veldig viktig ting i hverdagen til oss som sliter med det her. Og det er klart at nå er det, den angsten er bort. Jeg har det veldig bra. Det handler om likehold og service. Det som er litt trist, og som jeg sier, det er at det er utrolig lite tilbud i Norge innenfor det offentlige. Det er sørgelig, særlig når folk, altså mennesker med overvekt som har altså BMI over 35 eller 40, de har fått pasientrettigheter siden 2004. Så de har jo egentlig krav på behandling innenfor det offentlige, men tilbudet er rett og slett for lite, og det er konsentrert rundt fedmeoperasjoner enn så lenge. Så jeg vil si at myndighetene har sviktet denne pasientgruppen ganske så klart. Mm. Hvor mange 10.000 er det som har så høy BMI? De som har over 35, det er ca. 70.000 mennesker som har veldig alvorlig fedme, og så ca. 300.000 som har BMI over 30. Elisabeth, vi er kjempeimponert og skjønner at det livet du lever i dag må være utrolig mye mer stas. Ja. Tusen takk for at du kom. Og gå inn på nettet og på tv2.no/gmn og legge inn spørsmål til Fedon om dette og lignende saker.